Hvem har drevet her nå egentlig? Jeg har tenkt litt mer på det, for jeg fikk en bok i går. Og jeg er en enkel type, er glad for de pokse jeg får. Hun skrev til meg på chatten, og jeg merket jeg ble het. Men hvorfor skriver jeg melding til en som er så fet? Hun kjørte på akka med komplimanger, sa jeg var kul, hadde kule sanger. Jeg tenkte det her blir romanse, eller noe cool, tenkte konkurranse. Kjempejente!